Hallo sammen, og velkommen til en ny videoblogg. Vi på vei opp til Nydalen for å møte en CD Alex, for vi skal til Max, som nede I sentrum. Så da står jeg opp, og så tar vi sikkert buss og sånn ned dit. Så forhåpentligvis så har jeg tatt med bankkort og sånne ting. Vi kommer frem, og bussen tror jeg kommer der. Så vi skal ta den, da går vi av. Hva best for deg da? Akkurat samme. Da tar vi buss, det egentlig greit. Da går vi på bussen. Så jeg har kjørt forbi deg da. Kjøtt sykt. Hæ? Kjøtt sykt. Du synes det, ja. Ja, men da har vi møtt Alex igjen da. Vi skal ned til byen og spise hamburger. Ja, da sitter vi på bussen da, og vi sitter på 37-bussen fordi jeg trodde at det skulle gå kjappere, men det gjorde vi ikke. Det gikk på... Det kan være T-banen gått kjappere, men bussen koselig. Ja, vi har kjørt gjennom hele byen. Pluss at vi kan gå av litt senere da. At vi kan gå? Vi kan jo gå av glassmagasinet, det jo nærmere. Ja. Det blir spennende. Da har vi kommet av bussen, og vi på vei til Max, han ligger I Karl Hans gate. Og vi har jo med igjen Alex fra siste video, eller forrige gang, når vi var ute og tok noen bilder. Vi skal dit. Hvor det bilen kjører? Ja, den skal inn her. Kjør nå! Kom, vi skal der, skal vi ikke det? Så taxi sånt veldig farlig, og så det veldig vond, det veldig vond sånn fortau. Da har vi vært og matet litt duer og måker og spist god hamburg på Max. Så sitter vi ved Stortinget, ikke det der? Jo, det Stortinget tror jeg. Du kan få hilse på mine nye venner, de her. Du har Bjarte Bjarte, du har Frittles, så har du lille Lonnie der, og så har du lille Bjarte der. Så da har du møtt familien da. Så kom og henge litt mer I byen her, slapp av, og så tenkte jeg å dra hjem og lage en liten middag, fordi jeg har ikke spist så mye I dag. Jeg spiste jo litt pomfri nå, og kjøpte meg en liten brus. Og så vurderer jeg om jeg skal stå på Ninebotten hjem, eller om jeg skal ta bussen hjem. Og jeg tror det blir buss, men jeg litt usikker. Hvordan var hamburgeren din da? Jævlig digg, fy faen. Sykt bra. Hva bestilte du da? Ja. Det var ikke noen dobbelt hamburger. Det var dobbelt bacon ost. Og det godt det. Da har jeg vært og møtt Alex, og dagen min over, og jeg på vei hjem. Tatt buss og litt sånne ting. Beklager for at det ikke ble så veldig mye spennende. Men uansett, like videoen hvis du likte den, og kommenter I kommentarfeltet hvis du har noen lurer på, eller så abonnerer du hvis du ikke har gjort det, for det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.